Filmer du eller noe? Eller? Ja. Du er greit. Seriøst, se på det her da. Gitt du gå og hente en kvar? Det er litt tyggis. Jeg må filme at du altså, greier det også. Du sitter jo skikkelig fin bleiken da. Akkurat der da, men sånn her bleiking betyr at du døtter da. Det gjør jeg på kunder da. Nei, ikke faen. Kjører sammen med deg, eller sånn det? Ja. Tenk ut som vasket og begynner å grine litt. Lisa, kjærlig ditt hjemme min. Oh my god! Nå ser ikke jeg da, det ikke hår i mitt. Ja, men! Du har sko på deg, MK, du ikke må få en. Er det greit at jeg legger ut det her på YouTube-en min? Du tar bort meg. Det akkurat nå at jeg skrek. Det ingen som kommer til å se på den allikevel. Jeg mister bare masse hår. Film oppi der da. Ja, men jeg gjør det. Masse. Jeg som var så fornøyd med frisyren her nå. Ja, da blir du skallet. Har du klippet? Ja! Du har klippet allting. Ja, ja. Er det den der, du klippet som skjøy? Ja! Nei. Det har jo bare en bold spot bak i. Kan kanskje klare å dekke det. Si jeg på den hårdesten her da. Hvis at jeg måtte oppi her. Skal jeg samle sammen alt? Jeg vil sette på deg. Liv det på igjen. Nei, men da. Sånn her. Vent. Du glemte litt her. Jeg får hårball nå, eller? Ja, kjempe. Nei, da, det ikke jeg. Bra, Ingrid, ikke er det? Åh! Gå, så den da. Det du sa jeg skulle gjøre det. Det er litt blød. Stakkars. Mamma! Ikke bra, det var litt blant. Ja, det var skikkelig fint. Ja, men det ble skikkelig sånn lys. Skulle du være skikkelig hos min klasse min? Ja. Hun hadde jo sånn her tyggesår da. Hun hadde det? Ja, men da hun måtte klippe her. Det er ikke så kjempeekkelt. Ja, men det er kjempeekkelt. Altså, jeg tror ikke du trenger å greie av det en gang. Dit og sånn, ja. Jeg vil ikke dra i det. Du vil ikke. Hun vil ikke ta på det. Nei, altså, det er tyggest jeg som sitter igjen også, eller sånn. Solveig kommer til å dreie meg. Kjenn, da. Altså, kan jeg gå og gjemme meg? Ja. Nei. Nei. Sige på grammer, da! Men Solveig sa at... Jeg må ta på meg helt ny, da, hvor jeg kom til å drepe meg. Solveig sa at du kunne sitte en time. Ja, men det skal du kunne sitte en time. Ødela den helt i dere. 12% skal sitte i 50 minutter. Jeg merkte jo det. Ja, men det kan ha skjedd sånn selv om det fikk bare 40 minutter. Seriøst? Det er greit. Ja, det var... Kan du bleka veldig bra? Ja, men hun ikke bleka det. Hun sa den ikke var bleka fra før. Ja, hun sa jo at den kunne stå i en time da, når vi gikk jo 10 over halv.
Jo, men du har jo bleka før, så har jeg vært med sånn vitamin sånn alt. Men hun sa at du kom og bleka før. Da har du henne skyldet til hos Asien.